Hvordan går det med tarmkanalene dine ja. Nå? Det... Oh, ja, vet du, nå roper tarmen faktisk. Den gjør det, ja. Ja, ja, akkurat nå. Ja, vi begynte å bli så godt kjent at jeg kan nesten kjenne. Ja, det bare rammeavtale. Så ja. Okay, ikke sant? Bare ta deg tid, ja. Beit. Husk at det vi har snakket om. Ja, ja, ja. Neida. Det der sånne ting som skjer mange ganger per dag. Så ja, nå var det vel den 8. diaréen før lunsj da. Så bruker du å komme litt etter.